Kan det bli bedre enn dette da? Sola skinner, vi er i Bergen, og der Aklus er på plass. Ulsrute er på plass, Catherine Chevy og Ferrari BR er tilbake igjen. Og i studio da, Tor Olav Halle. Vi sparker i gang, live lørdag V75. Vi har besøkt Ferrari BR hjemme på stallen. Nå han klar for comeback I Bergen. Og comebacket kommer I løpet til ære for Kniksen. Der møter han blant annet Donatomite og Foto Labeck. Vi tar pulsen på stemningen I Bergen, hvor det både trav og fotballfeber. Og en gulljagende Azar Karadas blir på sin V75-bong. Ja da, litt av hvert I sendinga utover hjertelig velkommen skal du være til Live Lørdag V75. Jeg håper du blir med oss gjennom hele denne herlige dagen, og først nå med Live Lørdag V75 neste halvannen timen. Med oss I studio som denne lørdagens gjest, Olav Halle. Hyggelig å ha deg her, velkommen. Takk skal du ha, ja. Hyggelig å være her. Hvordan står det til? Det har begynt bra forløpet her nå. Ja, bra. Det var en grei start på lørdag. Ja. Ellers, blant annet aktuell med Annie's Boy, som er den største profilen på stallen nå for tida. Ja, det det vel. Ja. Ja. Og jo, gjort det riktig bra I det siste, blant annet ute I start så sent som på onsdag. Ja da, det har vært et lite eventyr, som har blitt et stort eventyr, så den har vi vært heldige med. Nei, jeg var ute på lørdag. Skal ut på onsdag, det blir riktig å si. Ja. Ja, her ser vi Anis Boy fra siste start. Hva kan spillerne vente nå på onsdag, hvor det jo store penger I spill også da? Jeg tror han kommer til å være veldig god, bedre enn han var på lørdag, for han hadde 6 uker og han var litt rusten. Mm. Så kjennes veldig fin ut, så jeg tror han leverer en topprestasjon. Mm. Yes, det får vi se til onsdag, men det mye å glede seg til I dag også, Anders, blant annet med et spennende comeback for en stor profil. Ja, Ferrari BR tilbake, heldigvis, så får vi håpe at han presserer på et høyt nivå nå, sånn som han gjorde sist han kom tilbake på Forus I vår, og så har det ikke gått Oleg og Ferrari BRs vei denne sesongen. Vi hadde jo store forventninger, vi så jo for oss både elitloppet, Oslo Grand Prix og de største løpene på Ferrari BR, men dessverre så ble han skadet, men nå han tilbake. Mm. Og litt synd for løpet da, at nummer 7, Born in the USA, ble strøket. Hesten så jo fantastisk ut under prøveløpet, så vi så for oss en duell mellom disse to femåringene, men nå gikk det ikke litt. Seneskade på Born in the USA, heldigvis erfarer Ari BR på plass. Og ja, det det helt at sporten som står I sentrum I dag, med en del fine løp spillemessig, så det vel ikke så interessant. Jeg tror ikke det blir noe kjempeutbetaling, men fin sport, det får vi. Ja, det gjør vi, og det kan jo bli gode penger også, hvis favorittene står for fall, man vet aldri. Men Anette, vi I gang også på sosiale medier, og som vi nevnte I dag, det litt sånn. Fotball og trav I skjønn forening gjennom denne sendingen, og det har vært med på å sette det litt I kok allerede på Twitter, Live Lørdag V75, LL V75. Ja, det godt I gang. Jeg hadde en tweet her, hvem folk tror som vinner Kniksens æresløp, og hvem best ut av han og Tom Lund. Og her Devi Vatne og Morten Stokstad godt I gang med å diskutere. Pluss mange flere, så ja. Det var ikke noe sjokk det. Tor Olof, mest kjent for å trene hester, men du har også vært litt ute I banen der og prøvd deg som kusk. Ja da, ja, det var ingen stor eller suksessfull karriere det, men jeg har nå vært der, og jeg husker nesten ikke noe av løpet, det så lenge siden, men det et løp jeg husker veldig godt. Mm. Og det var for mange år siden på Momarken. Og jeg hadde kanskje favoritten, eller jeg og han jeg skal snakke om, vi hadde første og annet valget, det var Even Elvenes, veldig god venn. Hæ. Og jeg hadde spurt 12 hus, og vi kjørte om kapp rundt første sving, og jeg fikk ikke noen posisjon. Helt til jeg sendte Even Elvenes ut I gjerdet, så da fikk jeg fin posisjon. Og så skulle jeg dra ut 701, men det glemte jeg. Og da kom Even Elvenes en gang til I veien, og da gikk han ut I gjerdet en gang til. Ja. Og inn på oppløpet så kom han for tredje gang, og han hylte og skrek, ikke på hesten, men bare på meg. Og jeg jaget på hesten min, og han jaget på meg. Og jeg tror han hadde slått meg, men så tror jeg det ble noen gærent med hesten min, for 100 igjen så brøt den plutselig uten 5-6 spor. Og så vant jeg med så mye. Ja. Ja. Og det spesielle med historien da, som det var det at det var sikkert en diplom eller et eller annet på seremoniplass, jeg skulle I hvert fall dit. Og der sto det en kar I hvit buks og ventet på meg da, og så ikke noe bli ut, det fråda rundt munnen på noen svarte øynene. Og så var det Elvin Elvines det også. Ja, som hadde intervjujobben den dagen. Det var helt spesielt. Hvordan var det intervjuet da? Nei, det ble veldig spesielt. Ja.
Så, nei, det fryktelig å kjøre. Vi ble ikke uvenner, men Even ble uvenn og jeg var venn. Men da har vi vært venner. Ja, og fortsatt det. Vi har hatt veldig mye moro av det løpet der. Ja. Det fryktelig å kjøre på Even. Han blir utrolig sint der. Da husker jeg kjørte på han en gang, da kjørte jeg på han ordentlig. Og da skrek han bare, jeg har tre unger! Men gjelder ikke det de fleste, nei, hvis du blir påkjørt I banen? Blir hissig da? Even ble veldig hissig, men det gikk heldigvis fort over. Ja. Det kan finne annen plass da, det må han huske på. Ja, det må han huske på, ja. Ja. Bra, det var en liten herlig historie fra kuskelivet til Halle. Annie's Boy, trolig en favoritt onsdag, og I dag skal det tyngste favorittstemplet bæres av for eksempel Catherine's Chevy, og mye snakk selvfølgelig også om Ferrari BR I dag. Og Jørgen, du med oss på arena og skal skaffe oss så mye info du bare kan. Ja, det skal vi prøve på, Glenn, og som vi snakket om I starten her, det ikke en sky på himmelen her I Bergen. Litt kaldt det. Det har vært minusgrader I natt. Det begynner å tine opp litt grann nå. Det som kanskje litt grann interessant hvor mye det tiner opp I det som, ja, hva skal vi si, den første svingen, da, for sola tar ikke så godt tak der som man gjør I den siste svingen, så ja, det kan hende at det blir litt sånn varierende baneforhold her, men vi får satse på at de får jobba godt med banen utover dagen, så får vi så optimale forhold som overhovedet mulig. Bra det, Jørgen. Takk skal du ha så langt. Det skal handle om travparken, det skal handle om trav, selvfølgelig stort sett gjennom hele dagen her, men også med litt touch av fotball, som nevnt, og med et gulljagende brann som står på tapetet med en hjemmekamp mot Rosenborg, en såkalt seriefinale søndag, og selvfølgelig da også V75 på travparken den helgen. Så måtte vi ta en prat med en lokal journalist I Bergensavisen, Tommy Due Sund. Han fortalte oss litt tidligere om hvordan det nå koker I Bergenspressen denne uka her. Åja, denne uken her har vært en fest sånn sett for Bergensavisen og for Bergensmediene å følge brannen og det som skjer på stadion. Så det at når vi både har når vi har for seriefinalen til Bergen og til stadion en søndagskveld, det blir bra. Apropos fotball, denne helgen her, hva gjelder travsport, som jo da også skjer I Bergen, V75 på Bergen Travpark, med et travløp til ære for selveste Kniksen. Og Kniksen, det ingen hvem som helst, og kanskje særlig I Bergen. Nei, Roald Kniksen Jensen har et navn I Bergen som... Jeg prøvde å tenke litt på det, men jeg tror det faktisk sånn at når du til og med spør folk som ikke var født, når han spilte fotball, og som aldri har sett han spille fotball, og du spør deg hva den beste spilleren I brandhistorien, så nevner de Kniksen. Og det sier vel litt om statusen til Roald Jensen I Bergen. Mm. Og etter hva vi kunne finne ut, så han den eneste som ikke har noe særlig tilknytning til travet, som har et løp etter seg innenfor travsporten. Det kjenner jeg ikke til. Jeg ikke like flink på trav, skulle jeg si. Jeg har ikke det samme kunnskapen der, men at han fortjener det her I Bergen, det tror jeg ikke absolutt. Han har I hvert fall en enormt stor status I Bergen, Roald Kniksen Jensen. Ja. Du, hva tenker du om, hvis du skal komme med et raskt forhåndstips på fotballkampen først, hva blir det? Det alltid vanskelig, men jeg heller mot at det kommer til å bli en ekstremt spennende høst I Eliteserien, og at Brann kanskje tar en knapp seier på stadion på søndag. 1-0 eller 2-1, ja. Det får bli med tipset fra meg, tror jeg. Og tipsene I Bergensavisen eller V75, de får vi opp, men selv om det kanskje ikke du som har laget de. Nei, vi har andre traveksperter heldigvis som gjør den biten hos oss, men vi trav også en viktig bit av det vi holder på med I Bergensavisen, så vi har trav hver eneste gang det travløp på Bergen Travpark. Og vi har også daglige tips som knyttet opp mot, for vi samarbeider også med Nettavisen, som en del av A-media-konsernet som det I. Så det at vi godt dekket på det området også, som vi også på fotball. Ja, transporten står sterkt og også med tradisjon I Bergen. Ja da, absolutt. Forrige gang tok Brann
seriegull i 2007, og mange på det laget der var interessert i travsport, vet jeg i hvert fall. Så det, Brann og trav henger nok litt sammen på den måten også. Det en hyggelig takk til Tommy Duesund, som representerer Bergensavisen. Hyggelig at du var med oss, fotballfeber og travfeber i dag i Bergen. Og du har også litt fotballbakgrunn, spilt litt. Ja, men det tror jeg var enda lavere enn kuskebakgrunn. Ja. Men litt har jeg sparket. Ja, men jeg pratet med deg litt tidligere i uka her, og du har faktisk vunnet billetter en gang, sa du til meg, til en cupfinale mellom de to nevnte lagene, Brann og Rosenborg. Ja, vi var guttunger, og så var det en sånn avis som startet en sånn gatecup, og da lavet vi egne lag, og den cupen vant vi, og da var førstepremien på 70-tallet det her. Det var tur til Ullevål og cupfinalen mellom Brann og Rosenborg. Ja. Herlig det. Det eneste jeg hadde hørt om, det var Bjørn Wirkola. Ja, ja. Men du har jo fotball i slekta også, nemlig Gunnar Halle, som i hvert fall de som har fulgt med på fotball i mange år, kjenner godt til navnet på. Ja, da, han hadde jo en lang og flott karriere. Mm. Ja. Spilt i England, spilt i Leeds, var det vel? Ja da, vi var guttunger og sparket på løkka, så holdt han med Liverpool og jeg med Leeds, så ja. Han tok jo feil der også. Ja, ja. Han havna i Leeds. Ja. Det litt fotballlinker inn i travet også. Vi kjenner jo alle til Tom Lund, hvor diskusjonen igjen går rundt Tom Lund og Kniksen blant annet. Vi skal straks komme tilbake til det, Anette, men ja, vi har en tweet her. Det nevnte David, det. Ja, diskuterer ikke kristendom med forblindende fundamentalister. Han har sett begge, sier Davy, og har oversikten, og med Bergens patriotisme i bånd. Når det gjelder Tom Lund, da, så jo han også oppdretter av hester, og også sentral historie i, når det gjelder US Francesca, som du har hatt suksess med, Tor Olav. Ja da, jeg er ikke helt sikker på hvordan det var. Jeg fikk jo henne rundt på sensommeren som fireåring, og var vel kanskje en siste sjans. Mm. Hun hadde ikke prestert noe det året, og det gikk jo ganske så bra. Hun vant jo kvalet, hun vant derby, hun vant brekkeløpet, og gjorde det veldig, veldig bra. Ja. Så Tom Lund var i hvert fall med på henne en periode, men om det var under det greiene der, det tør jeg nesten ikke å si. Jeg tror ikke det var under det greiene der, for jeg tror Tom Lund hadde med seg et part til de andre på en liten part, og de var i ferd med å gå ned på seremoniplass etter at US Francesca hadde vinnet, og de var sikre på at de hadde vinnet en klassiker, men sånn var det ikke, for jeg tror han hadde solgt sin part til Paul Granlund før løpet, slik at de gikk ned på seremoniplass. Vi skal plukke opp en praten etterbanen, så vi skal ta med intervju fra den gangen en liten bolk her med Tor Olav og Co. Du hadde vel litt tru du og Tor Olof? Jeg hadde veldig tru hele tiden. Før han det momarkløpet. Denne hesten her tilgjør jo vår tidligere store fotballspiller Tom Lund, og har tidligere stått i trening hos Tom Horpestad. Hva har du gjort som ikke Horpestad klarte det? Jeg sprøyta et kne, men det var Horpestad som sa jeg måtte gjøre. Så mye annet har jeg ikke gjort. Han kom med en fin hoppe til meg som har godt trenet, og det har vært bare moro å overta den. Det var hyggelig sagt av deg. Gratulerer så mye med seieren. Tusen takk. Og så har han en flink stalljente som heter Hanne Meisingseth. Hun har gjort en kjempejobb. Det er viktig å få med. Gratulerer. Tusen takk. Ja, så Elvis-entusiasten og oppdretter Pål Granlund i bakgrunnen der også. Men hvordan var egentlig eierforholdet på denne her? Skal vi nøste opp litt i dette her? Jeg tror at Tom Lund hadde solgt parten til Pål Granlund før løpet. Ja. Og ikke informerte de andre som var med på hans part før løpet. Jeg tror det var sånn, det er i hvert fall det er blitt fortalt, så det er en artig historie da, men ikke for de. Men på Pål Granlund så ble det jo en veldig suksess med US Francesca. Og US Francesca, mor til flere hester, blant annet da My Happiness CP. Ja, da stemmer hun, altså at sporet etter seg. Ja. Vi skal prate om flere hester som du har hatt glede av litt senere, og vi skal også touche innom Brann litt senere. Blant annet Brann-profil Azar Karadas, som skal komme med sin lille V75-bong og sitt tips til den spennende seriefinalen som går på søndag. Men nå, tallenes tale hva gjelder dagens V75, innsatsfordelingen, Anders, vi tar den. Den ser foreløpig sånn ut. Det er omsatt for snaut 4 millioner. Vi har to kjempetunge favoritter i omgangen. Det er i den sjette avdelingen hvor 6 Katrines Chevy har dratt på seg 75,9% av spillet, mens Ola Herakles i den tredje avdelingen har dratt på seg 73,8%. Og så ser vi det ganske anspilt mellom to hester i første. Det er 3 Tangenfrikt, det er 5
Jaran, favoritt i V75-2 er nummer 9, Lamour Bonanza, tett fullt av nummer 7, Red Shankly RS. Åpent i V75-5 i den sjette avdelingen så har Ferrari BR dratt på seg halve spillet, og vi ser at spillerne har brukt en god del kryss i finalen der. Det leser som ikke kommer til start, det er nummer 10, Sao Paulo i V75-2, det er nummer 3, Rebella Matters i V75-4, og så ville vi ikke se flere strykninger, men vi vet jo at Born in USA er strøket fra V75-6, Foto på benet er strøket i den samme avdelingen, og i finalen der starter ikke nummer 2, Lucky Vegas. Nei, da kan vi plukke opp VG, som vi allerede tittet kjapt innom. Her har vi det. De fem mest spilte skal på bongen til Olsbu i innledningen. Garderer litt grann også i den andre. Kanskje flere spillere som spiller hestene 9, 7, 5, Herla, Mor Bonanza, Red Shankly RS og Draco Brass, Minto og Derakles får stå alene. Catherine's Chevy dobler bongen her. Noen vil spille banker også på Catherine's Chevy, men skal ha med seg Noble Superb, som kanskje holder Catherine Chevy på utsiden hele veien. Og så skal vi gardere litt i løpet med Ask Viking og Co. Har på de fem mest spilte her. Ferrari BR skal også garderes med litt hester, og så skal vi stå igjen ganske tungt i bånd. Kappe kun 3 stykker der. Always on time rangeres foran Alloy GT. Og så er det fagbladene. Vi ser på det sammen, Anders, Stalskrike og Trav og Galoppnytt. Begge går for Odd Herakles, i likhet med VG, som sin banker i omgangen. TGN dobler med Noble Superb, Bestoven 4, mens Stalskrike legger alle penger på Katrines Chevy. I den første avdelingen så har Stalskrike favoritt på Jaran, mens TGN har satt Grudekalle i, innskyld, nummer 3, Tangenfrikke topp. Grudekalle er på Stalskrike, det er kapp hos TGN. Ferrari BR favoritt hos begge i den sjette avdelingen, men de går bredt ut i det løpet der. Begge går bredt ut i finalen. Boklistjernen er favoritt hos Stalskrike i Vestuven 5, mens TGN har satt 6 Rappnord i topp i Vestuven 2. Så er nummer 2, nummer 7, Red Shankly RS favoritt hos begge. Du skal være med oss på hashtag LLV75, og det er sikkert flere som kaster seg på. Ja, Annette, får vi høre hva som meldes. Stokstad sier her at Nixon takker ja til skotske Hart, Tommy takker nei til Ajax, og Bayern München, det sier vel det meste. Så mye svar at og frem her. Trond Stenersen, han har sett begge. Nixon var ikke i nærheten av Tom Lund. Da ville David Vatne lure på... Du må ikke blande Richard Nixon og... Nei, ikke Nixon! Watergate og sånt, det er som noen andre prater om. Ja. Det er ikke sånn det, ja. Nei, altså, det, da lurer David på når... Nei, det er mye diskusjoner her. Yes, det er bra. Fortsett å melde på LLV75, og fortsett også å delta på sosiale medier på flere flater, for eksempel på Instagram. Ja, det var veldig mange bidrag på vår Instagram-profil, og det setter vi pris på. Prøv å få med flest mulig der sånn, og
vår tidligere kollega Tormod Hynne, han også med oss, blant annet på Twitter, han ikke det, Anette? Ja, Tormod Hynne sier herlige Kniksenløp i Bergen i dag. Der finner vi også dagens banker, Ferrari BR, han vinner lett. Ferrari BR vinner lett, ja. Så da kan regi bare sette favoritt i fare på Ferrari BR. Skriv opp det på spalten med en gang. Favoritt i fare på Ferrari BR. Klok av skade, Tormod Hynne lanserer nå. Da går vi imot favoritt i fare. Knaller med Hynne der, men vi tar med oss det. Hynne fra Bø, han mener at spillerne skal gå for Ferrari BR som et holdepunkt i dag, som en 50-prosenter. Vi skal snakke om noen gode minner for deg, Tor Olav, og du har også gode minner fra nettopp Travparken i Bergen, blant annet med Union FO. Et rekordløp av denne her i 2013, han tangerte rekorden til Cromwell. Fortell om opplevelsen for din del. Ja, når det gjelder Union, så er det jo veldig mange opplevelser. Han kom med halv mellom beina og tjente nesten 1,5 millioner, og han ble flyttet litt frem og tilbake, og han tjente alle pengene sine hos meg, så vi driver oss godt sammen. Mm. En herlig Sonny Neffa kom jo til Tore og Falle. Han var faktisk først i det danske kriteriet, og så ble han diska for skjennering sammen med Aksel Jakobsen, så han kom jo da med et veldig beskjedent grunnlag og ble jo en seiersmaskin. Men det var jo litt problemen innimellom, sleit jo mye mer rundt svinga og kantet og sånn var det innimellom, men han holdt på lenge. Ja, den største forskjellen hos meg og hos andre, det var at jeg tok han halve selakamera, lot den fly fri, og da hjalp det noe. Mm. Når det gjelder litt tidligere i karrieren din, sånn for en 8-10 år siden, og gjennom en årrekke da, så var du jo en trener i litt større skala enn det du er i dag. Har det vært et bevisst valg? Har det vært en tvungen vei? Hvordan har det artet seg? Nei, da, det begynte jo på helt på amatørnivå, og så ble det over som profesjonell trener, da, og hadde 20 hester, 30 hester, 40 hester, og allerede på det antallet så begynte jeg å vinne opp under 100 løp i året. Mm. Og så dro det seg til, så jeg var oppe i både 70 og 80, men jeg vant fremdeles ikke noe mer enn 100 løp. Det ble bare mye mer arbeid, så det er deilig å være tilbake på et annet nivå nå. Mm. Ja, for nå ligger du på en 10-12 rundt der. Er det slik du tenker å holde på også i tida som kommer med det antallet? Ja, det er absolutt, for nå er det sånn mekanikken er at når du begynner å vinne mye løp og de hestene går fint, så ringer eiere og nye hester her, men det skal ikke bli noe mer enn det det er nå. Nei. Hvis du ser litt tilbake på tida, det er mange som har sagt til meg, jeg har snakket med et par stykker på forum, at du har vært god til å forbedre hester som har vært, i anførselstegn, dårlige. Ja, hadde jeg ikke vært det, så hadde jeg ikke vært her i dag, for det har stort sett vært dårlig når jeg har kommet til med alle sammen, så det er jo fint og bra det på en måte, men så er det litt negativt på en annen måte. Da. Jeg reiste til Sørlandet for mange år siden med to hester som ikke har prestert noen ting på årevis, den ene hadde aldri prestert. Mm. Og Up and Go og Superchief. Mm. Og begge to vant. Mm. Og jeg fikk 30 telefoner på veien hjem, og det kunne nesten like gjerne tatt inn en haug med reinsdyr, så dårlig var det de som de ringte på. Så det har vært begge veier det. Kan du si noe om hva som er din treningsfilosofi? Er det noe grunnleggende du kan sette ord på? Ja, det er jo mange måter å trene på. Det er jo intervaller, og det er bakker opp og bakker ned, og det er heat, og det er tempo, og det er trøkkvogner, men jeg tror ikke det er så viktig i hele tatt, for at det er veldig mange som har suksess, og de driver på forskjellige måter. Det viktige er at du, for det første, at du treffer og er heldig med det du gjør, enten du trener på en eller andre måten, men noe som er mye viktigere, som jeg prøver å legge vekt på i hvert fall, det er at hesten skal være mye bedre forberedt som hest også, at han skal spille mye mer på lag med deg enn mange hester gjør. Mm. Ja, så det legger vi mye vekt på. Noe av det som jeg aldri har hatt, da, blant annet, som jeg er helt sikker på gjør at veldig mange hester har blitt mye bedre. Jeg har aldri hatt et gitter foran en hest inn på stallen. Og det gjelder i villeste og gærneste hengstene. For selv de etter en stund, når de får lov å være hester og får lov å treffe andre hester, så er de like snille de som de andre. Ennis Boy, han er jo en villkatt, og måtte mikse litt med hester. Jeg kjøpte en hest bare for å ha en som kunne stå ved siden av han, Toto. Og nå passer han på den, og de står og spiser side om side, og det gjør han til så god som han er i dag. Mm. Vildkatt, hva legger du i det? Kan han være litt skummel å ha med å gjøre? Nei, han er ikke skummel, men han på travbanen så er han helt vild. Han hyler og skriker. Han skriker i seiersdefileringen, han skriker etter løpet. Han røyker, grimer og er full apekatt. Mm. Men han bruker det veldig positivt, så han er tøff til slutt. Mm.
Tidligere år så hadde du også deltaker i derby, og det jo noe man alltid håper å få til, nemlig med Handsome Hank. Hvor fornøyd var du med resultatet der? Ja, jeg var litt fornøyd og litt misfornøyd, for at han ble nummer fem, og han kom jo merittløst i året her, han også, som mange andre, og så han gjorde et veldig fint løp, men han hadde ikke noe full klaff, hverken i første sving eller siste sving, og heller ikke ned oppløpet. Da ble det nesten sånn som jeg tok på Even Elvenes, så han ble dyttet helt ut i hjelet. Mm. Så han ble femte, og det var kanskje... Men ikke tre ganger, sånn som du gjorde med Elvenes. Det var kanskje riktig at han fikk 250 000, og ikke fikk en million. Ja. Det er bra for videre karriere for deg, på en måte, å ha hesten i gang. Hvis du hadde fått en million på seg, så hadde det vært blytungt. Ja, det er veldig fine eier her, så de var veldig glad for det de også, faktisk. Mm. Ja. Du, vi skal snakke mer med deg etterpå. Men for spillernes del så drømmer vi alltid om de store gevinstene i for eksempel V75-spillet. Og kollega Christian Åndal, han har dratt oss gjennom tilsvarende omgang i Bergen i løpet av de siste årene her. I 2013 betalte syv retter 3759 kroner. Tekno-Odin vant Jakob Melands æresløp som storfavoritt. Mens Lars Anvar Kolle og Lights On Lights Off sto for den største smellen i spillet og sørget for litt penger i kassa til de som kom igjennom. I 2014 vant omgangens største favoritt Osceola. Men likevel var det ingen spillere som klarte syv rette. Kai Johansen detonerte en kjempebombe da Smetora vant som en 0,4%, og da 2,8% en High Photo også gikk til topp, sto det bare 14 bonger igjen før de siste to avdelingene. Seire til Ty Broadway og Tintveiten i V75 6 og 7 gjorde at rebusen ble uløselig. Langt lettere ble det året etter da syv rette utbetalte 1534 kroner. Ulstrutea gikk til topps i Jakob Melands æresløp foran Tekno-Odin, vant på 19,9 og travet under 20 for andre gang i karrieren. Explosive Lane tok seg av V75-finalen og tok med det sin sjette strake seier. Seiersrekken stoppet til slutt på 13. Relativt beskjeden utbetaling ble det også i 2016, 4110 kroner for syv rette, da fire favoritter og tre fjerdevalg vant. Tekno-Odin fikk revansje mot Ulsterutea og gikk til topps i Jakob Melands æresløp. I fjor ga syv rette hele 233 127 kroner. Det var hovedsakelig takket være Adrian Solberg Akselsen og Jaran som vant som et 13. valg og 0,6%. Er det en Jaran som vinner... I år blir hesten langt mer betrodd i samme løp. Også Ulsterutea og BBS Sugarlight vant på denne dagen i fjor og skal forsøke å gjenta seierne i år. Ja, det var litt om de siste årene og fra omgangen i Bergen. Når det gjelder Jaran, kjempesmell der for et år siden, og nå en favoritt i samme løp når hesten kan forsvare titelen. Ja, vil ikke være noe sjokk om han skulle ville vinne i år. I fjor så var det et gedigent sjokk. Han hadde ikke vist all verden for det løpet der. Han hadde utviklet seg kraftig og slo jo Todin som galopperte til slutt på oppløpet. Nå kommer han jo med tunge meritter da, med en sterk derbyinnsats. Og han blir mye spilt, og det helt riktig i den første avdelingen. Så noterer vi oss at Ulsterutea, hun pleier å være i form til dette oppgjøret hvert eneste år. Har levert noen kanonløp der, så vi har litt å glede oss til. Mm. Halle, du har ikke spilt så mye på hest, kanskje? Mest holdt deg til trening, eller hva? Ja, det er helt riktig. Det er godt at det er andre som spiller mer enn meg. Mm. Ja, men jeg vet at det var mange spillere, også noen jeg har pratet med, som hadde stor glede av en hest du vant med, som en overraskelse, nemlig Kadabra Toma, som var en kjempesmell på Åby i 2015. Da var det en del nordmenn på tur som hadde glede av det. Hvordan var den seieren fra trenerhold? Ja, det var en veldig stor seier. Jeg vet nesten ikke helt hvorfor, men det var jo på en stor dag, og jeg hadde hatt den i veldig mange år, og han stod til nesten 50 ganger pengene, og jeg trodde han kunne vinne. Så det er følelsesmessig kanskje den største seieren jeg har tatt, selv om jeg har tatt mange andre seier her som er større. Mm. Det er et av det beste løpet noensinne, dette her. Vi hadde et tungt spill på Kadabra Toma, som klarte å vinne til Gedigen Odds, og dette her reddet mange spillere. Det var ikke mange som kom til mål, faktisk. Det ga enorme penger, bortsett fra at det var en kar i Sverige som hadde treffet på en samlekupong, da, som ødela noe av utbetalingen. Normalt så skulle det ha gitt 20 millioner Pingo Øko, og klarte å holde unnafor Dr. Jaros. Så i det hele tatt så ble det en stor norsk dag, og Kadabra Toma var i sitt livsform akkurat på dette tidspunktet her. Ja, da, det var noe. Han gikk her tid til, og det var surt og grått og kaldt, så det var han gikk i anspor på Åby, så det var stor prestasjon. Ja.
Sikkert så har han sørget for en av tidenes utbetalinger i Vestfjord på Forus med Arto Kosmos i siste. Det var en spiller som lurer på om han fikk 50 millioner den dagen Arto Kosmos kom i siste. Ja, det mulig. Jeg har ikke fått noe. Når det gjelder Kadaber Atoma, så hesten på Malta. Ja da, jeg har solgt opp i noen tida en 8-10 hester til Malta, til en som heter Sammy. Alle sammen har gått til samme mann, og alle sammen blanke, runde og trivelige. Mm. Og Kadabra, han gjorde comeback her nå for 14 år siden, og han gjorde som han gjorde på Åby, han fløy fra dit på slutten. Mm. Men det er mange som snakker negativt om hestehold på Malta. Ja da, jeg vet ikke så mye mer enn de jeg har solgt der, og de har vært fantastisk fine. Noen har gått til og med så bra med at de har blitt videresendt til Italia og tevlet videre der. Mm. Så jeg har ikke noe gærent å si om det, men tynne, dårlig behandlet hester finner du for hele verden. Du bør ikke dra helt til Malta. Nei. Ok, det var litt om Kadabra Toma. La oss se litt på V75-1. Nils Arsholds æresløp, og vi har jo vært litt innom det allerede, med blant andre Jaran Supersjokke for ett år siden, som nå er favoritt. Men først, Anders, til Tangen Frick, som vi skal se nærmere på. Det blir den verste konkurrenten til Jaran nummer 3, Tangen Frick. Han kommer til å bli mye spilt, men han har utviklet seg kolossalt. Han veldig sterk, han veldig kaklet og dårlig til å begynne med, og bruker litt tid på å få opp farten, men når først gjør det, sånn som han gjorde det sist på Momarken, så leverer han en mektig siste runde. Det blir bare bedre og bedre, kommer til å tjene en del penger framover Tangen Frick, på grunn av at han så sterk og han så tøff og går til mål, men... Det er konkurranse her. Nummer 9, Ko Sodin. Han gikk et veldig sterkt løp mot Veldek tredje sist. Satt litt grann stengt sist. Vært ute mot tøffe konkurrent. Dette en hest som var veldig tidlig ute som treåring. Så jo ytterst lovende ut, men har slitt veldig med skadetrøbbel. Dette har vært veldig dårlig i aksjonen. Men nå ser han mye bedre ut, og han kan hente tillegg på Jaran, selv om Jaran like gammel, og Jaran gjorde jo et helt enormt løp i derby. Så man ser på dette, ser lengst ut ved gjerdet der. Jaran galopperer, taper masse. Hvor mye han tappte, det får ikke vi lov til å se, for han var ikke i bildet før ut av den første svingen, og da ser vi at han ligger ganske langt bak. Ut på oppløpet, så lever han et greit oppløp. Nå har han for så vidt marginer, da, i og med at både professor Øko galopperer, Grislefaksen, GL galopperer på oppløpet, slik at han får med seg femteplassen. Fikk 100 000 der, det betyr jo lite. Han hadde stått på 40 meter tillegg, uansett om han har fått de penger eller ikke, så Jaran i veldig fin utvikling og har en bra mulighet. Så jeg ranker 5 foran 3 foran 9. Jeg tror med en grudekalle skal få store problemer med å holde unna fra strek. Han må rekordforbedre seg kraftig. Jeg tror faktisk han må ned på en tidig underkant av 29 blank for å holde unna for de på lengst tillegg for Kosodin. Han i stand til å trave 25 2100 meter. Jaran 26. Tangen Frick 27. Så han må som sagt ta noen sekunder til dette løpet grudekalle. Mm. Torlaf, nå har du jo sagt at du ikke noen spiller på travet, men vi skal nå gjerne ha med deg gjennom omgangen og synse gjennom 7 avdelinger likevel. Hva så med V75-1? Og ta på brillene, ja, så vi brillene. Ser hva vi prater om. Jeg synes jo, det er jo et lite felt, og det gjør at det er ikke så ille å stå på de forskjellige tilleggene. Så jeg tror det blir tøft for de to fine treåringene foran. Så Tangen Frick er veldig utvikling, Jaran er jo veldig god. Briskebetrykken er jo også veldig god, og Kosodin er god, han har gått i knallharde lag, så jeg tror det blir noen bakfra som avgjør det her. Mm. Kosodin som står alene bakerst der, og Anette, ja, flere meninger fra sosiale medier. Meninger fra deg angående V75-1? Nei, på grunn av han smellen i fjor, så vurderer jeg å hive på alle i denne her. Pluss at jeg har fått veldig mye sånn litt... Altså, snakket med Adrian om nummer 5 i Jaran. Han sier outsiderpreg. Det sier også Erlend Rennesvik om Briskebytrikken. Jeg fikk ikke tak i Tom Erik Solberg, men nummer 3 er Tangen Frick. Jeg snakket med Toril Klemmesen, som har reist med hestene deres. Og det første er lang tur, men det har gått bra. Men den har jo vært kjempebra sist, så den skal absolutt med. Men her har Erik skrivet på Twitter at siden Jaran sjokka i det her løpet i fjor, så kanskje det kommer en ny smell i år. Så da ja, vurderer jeg å hive på alle i det her løpet. La oss gå til Jørgen, for han har med seg Lars Romtveit, og det er spennende å høre hva han tenker for dagen med Odd Herakles, som mange spillere vurderer å spille banke på i dag. Ja, og hvis du ser her, Glenn, så har vi to snille hingster av Lars Romtveit, for dette er Jaran og Odd Herakles. De ser ut til å gå godt i lag. Ja, det gjør det, men Jaran er ikke hingst lenger. Så det... Nei, han har blitt valgt. Ja, han er det. Men han andre er nå veldig hingst, så han blir far til mange allerede, og flere til våren, så han er en makeløs, klok hest.
Jaran sitt derbyløp. Hva tenker du tilbake igjen på det? Det er vel kanskje utenom det når han vann Nils A. Skjolds æresløp i fjor, så er nok det beste løpene igjen i karrieren, og jeg håper at han skal holde det nivået nå. Hvordan sett ut hjemme i treninga? Han har vært veldig bra slik treningsmessig. Han fikk en liten blødning på en scene på venstre frambein, så jeg var litt bekymret for noen dager siden, men det ser veldig fint ut nå, så jeg tror det er i orden. Men da hang han litt på en tom og gjorde meg litt bekymret, så jeg håper han er fullt klar i dag. Ja, denne galoppen i derby, hvor mye skal vi legge vekt på den? Hvor stor er galopprisikoen, følger du? Han kan være litt vanskelig akkurat i startfasen, men den galoppen den kom rett og slett av at den fikk vingen i nesa når den kom klar av doseringen i svingen der. Så der, han var jo skullig den gangen, og kusken var kjempeflink som greide å få den i trav så fort. Så jeg tror ikke han trenger legge den til grunn, men det er en liten usikkerhet, som jeg sier, med denne scenen på han. Så helt trygg kan vi ikke være på han, eller at han laget det vanskelig for seg fra start, men han har noen fantastisk fine avslutninger vanligvis. Du er optimistisk da? Jeg tror han er på trippelen og håper at han skal gjøre en prestasjon i nærheten av det han gjorde i derbyfinalen, og da burde han være på trippelen, synes jeg. Hva med kameraten her da? Og der Akløs? Han har vel enda litt større forhåpninger til. Han har vært veldig fin nå, synes jeg, den seneste tid. Han var nok litt preget av en travel lavelsesong, så han manglet litt overskudd, synes jeg, i de to siste løpene. Og ble litt matt i pelsen og litt slik, men nå synes jeg liksom humøret er tilbake, så han er blank og fin i hårlaget, og virker kry og glad og klar for nye oppgaver. Hvor glad ble du når du så at det stod spor 3? Må jeg innrømme meg jublet. Det var nok ønskesporet det, altså. Blir det noen endringer på Herakles i dag, kontra sånn han har gått i sommer? Nei, egentlig ikke. Jeg aner vel at du ser med fenge nytt utstyr her, altså. Vi kommer til å kjøre med ny vogn i dag, og det er etter bestilling fra kusken, så jeg håper at det skal passe godt. Da satser vi på at det går bra. Lykke til i dag. Takk skal du ha. Det sa Lars Romtveit. Det var interessant å få med seg det der, og det er Herakles, og så Jaran da, som han snakker mye om det. Blødning på en bøyescene, hva ville du tenkt da, når det er bare dager før løpet? Ja, det høres jo nesten litt utrolig ut, så her må være en veldig light versjon. Ja, for blødning på bøyescene, da snakker vi om måneder og halvår, vanligvis. Ja. Men hva tenker du som spiller, Anders? Nei, jeg pleier å gjøre motsatt av det Romtveit sier. Er han optimistisk? Så motsatt av henne og motsatt av Romtveit. Er han optimistisk, så spiller jeg ikke på den hesten. Spiller jeg heller på den hesten han legger lav på. For som regel så er det stikk motsatt. Det er jo selvfølgelig bra rapporter på Ole Rakeles, og den hadde vi jo spilt uansett. Jeg skjønner at han er optimist på den. Så, men det er klart, det er jo litt betenkelig hvis han reiser til start med en scene som ikke er i orden. Ok, vi har sagt det meste om V75-1, har vi ikke det? Alle er fornøyd, og vi går videre til den andre avdelingen, hvor i går i hvert fall Red Shankly RS var favoritt. Så er det jevnt mellom disse fortsatt, eller Red Shankly RS og L'Amour Bonanza. L'Amour Bonanza nå et førstevalg hos V75-spilleren Anders med 34,1, i hvert fall foran meg her. Jeg trodde han skulle bli klarere favoritt enn det han er, nummer 7, Red Shankly RS. Han gjorde et kjempeløp på Sørlandet sist, banket på hele veien og ryker til slutt for smykkjørte Mr. Valando, men det var en veldig sterk innsats av Laviusen, som bare ble bedre og bedre. Han er ganske bra på start, han tåler tøffe opplegg, så det er en bra favoritt. Det kan jo selvfølgelig bli til trøbbel der hvis han skulle bli tatt imot av for eksempel nummer 5, Dracobras, Mint og 4, Bellatrix, så kan det bli en drøy tur, men jeg synes han har blitt såpass bra nå at han fortjener et klart favorittstempel. Veldig skeptisk på nummer 9, L'Amour Bonanza. Fikk 100 000 på seg i finalen på Birkenes sist. Ikke på topp på Fergestad sist. Ble tatt ut av løpet etter hvert. Ble hengt opp i sporet, så alt ble jo feil, så uansett det gikk bra ut. 5, Dracobras, Mint og en bra S-klassen. 4, Bellatrix kan litt. De øvrige, de setter vi en tjukk strek over. Ok, Anette, vil du fyre løs herfra? Hadde ikke du litt info her på dypet i dette løpet? Nummer 9, L'Amour Bonanza, den var sist forkjølt, så han hadde ikke noe mer å kjøre med, sa Sven Olav Weberen under løpet da, så han
Ja, den har fått fri och har gått ett banejobb sedan det och den så väldigt fin ut i banejobben. Så han var väldigt positiv. Och Reisa har gått bra, spist och druckit. Nummer 7, Red Shankly RS. Där fick jag inte tak i Geir Mikkelsen, men jag fick tak i opppasser Synne Høytomt, och det var väldigt grönt. Det så bra ut. Nummer 1, Lightning, skulle de pröva på... Det var den jag siktet till. Tete, ja. Hele vägen. Vad tänker du om det, Anders? Nej, det kan du ödelägga för någon andra, men jag tror inte det är någon möjlighet uansett om Lightning blir kört i Tete. Det lager den är rätt och slett inte god nok. Nummer 4, Bellatrix, da. Den ska gå som en play. Jag ser väldigt bra ut. Och han mente hon hade stor chans om det inte blev någon tull underveis. Ja. Tor Olav, kan du hjälpa spelarna lite i V75-2? Nej, det tvivlar jag på att jag har något extra att komma med. Men Draco Brasminto har ju en väldigt klasse. Men det syns jag, ja, men L'Amour Bonanza har också. Den tror jag har ett våldsamt utvecklingspotential i hvert fall. Mm. Så på sikt så blir den väldigt, väldigt god. Mm. Du, för vi... snart skal møte Ferrari BR, som mange gleder seg over comebacket til. I dag så skal vi gå på noen gode minner for deg, Tor Olav, blant andre med Spenda Maud. For det var en vinner av hoppekriteriet for deg i 2006. Ja da, hun startet vel med 10 løp som treåring, og hun vant 9 av det, hun satt fast et løp. Mm. Så det var en veldig fin hest. Hun var skjevbeina og rar, men voldsom kapasitet. Mm. Hvordan husker du Spenda Maud, Anders? Jeg husker det meste. Ganske bra. Veldig rask, ukomplisert hest som gjorde det veldig bra som ung hest. En meget, meget god hest, og det så hun var jo helt overlegen etter kriterieløpet her. Mm. Hun var også da Eida, vi var innom Victor Hana i sted, samme person, Ove Lutdal. Mm. Ja. Så var det ikke uheldig, var det samme årgangen som Tinita Love, men hun valgte jo da å åpne avdelingen som treåring, sånn at Spenda Maud kunne velge kriterier for hopper. Mm. Nå slo han noen ganger feilfritt også. Ja. Hva med det som Tax Dodger Joe? Hva har det betydd for deg? Hva han har betydd, det var i hvert fall veldig moro å ha han, for han... Satte Norges rekord? Ja, da, jeg sa det på Jasper at dere må pusse pokalen. Mm. Det har jeg sagt 3 ganger. En gang med Spenda Maud, og en gang med han, og en gang med Virago. Aldri har jeg gjort det. Så, men i hvert fall så... Er det noen ganger du har bedt en pusse pokalen, og du ikke har satt rekord? Nei. Nei. Ingen kan ta meg på, for det har jeg ikke gjort. 3 ganger. Jeg tror ikke jeg skal si det mer nå. Nei. Men i hvert fall så, han kom virkelig med halv mellom beina. Han hadde jo ikke gjort noe på over og da. Og det ble jo mye sur og rør rundt den, for han... Han vant, og han vant, og han vant. Det ble så gærent at jeg ble beskyldt for å dope han med slangegift. De møtte opp en hel hev med folk, og stakken så hoppet nesten gjennom taket. Så det ble moro. Mye moro med den. Han vant massevis av løp. Mm. Du nevner jo ting du ble beskyldt for der, men du var jo også i en kontroversiell sak for noen år siden, da du også måtte zone for en utestengelse for brudd på... dopingreglementet. Hvordan ser du tilbake på det som skjedde den gangen? Vi kan jo bare for å prate litt om det, Tor Olav. Ja, det er riktig det. Jeg ble tatt for en hest som ble testet positivt på smertestillende, sånn som likhet med de fleste andre dopingsaker. Mm. Mountain Mohican? Ja. Mm. Ja. Og jeg fikk straffa, og jeg tok straffa, men det ble et helsekasse rabalder rundt det. Mm. Det ble mye mer rabalder rundt den saken der enn det har vært om alle andre dopingsaker det sammen, tror jeg. Mm. Så, ja. Føler du at du fikk ufortjent mye? Rabalder? Nei, det var jo mange som mente jeg burde tatt mer, men i alle fall ingen har vært i nærheten av å få så mye. Hverken lengde eller noen ting, men det gikk veldig fint. Fikk inn en papirtrener som gikk an på den tida. Tar jeg ikke feil, så var jeg utelukket i 11 måneder, og stallen vant 79 løp, og jeg hadde 12 flere hester når utestengelsen var over enn jeg hadde når det begynte. Så alt gikk det ikke så gærent. Nei, men sånn i ettertid er det slik at du... Jeg kjenner at du gjorde feilgrep den gangen, eller føler du at det beror på andre ting? Ja, hesten var jo dopa på smertestillende, så omstendighet rundt det trenger vi ikke å ta opp nå, men jeg erkjente straffa og tok straffa. Mm. Ferdig med det? I dag? Ja, jeg ler litt når jeg ser Trav og Galopp på trenerføringen går til forsvar av en som ble boykottet her, en amatør. Når jeg holdt på, så ble jeg boykottet hele Trav-Norge. Hadde det ikke vært for Tom-Erik Solberg og Christian Lunde, så hadde det vært over. Vi var eneste som kunne kjøre for meg. Mm. Ja. Så er det litt av det som står nå om dagen. Hvor Espen Arsheim tror å støtte hans tid til han skjenskaren. Mm. Det var ikke mye av det den andre gangen. Nei. Følte du at du ble urettferdig behandlet? Ja, da, selvfølgelig gjorde jeg det. For ikke urettferdig på det at jeg ble dømt, men
Men media og presse, det var helt vild vest. Det var på paparazzer som fløy med på gata og knipsa. Mm. Og Travolopp, jeg hadde 4-5 forsider og 20 ledere. Mm. Så det synes jeg var litt mye. Anders, er det ofte sånn at man urettmessig blir, holdt på å si, piska litt ujevnt da, opp mot, og at det kan råde litt tilfeldigheter rundt det i en liten travbransje, hvis du ser litt større på det da? Ja, selvfølgelig, og det som var akkurat der da, at kuskene nektet å kjøre, Lars-Anne Kolde stilte ikke det opp, han var jo fast kust i alvor, han sa nei til videre oppsitt, for hestet der hos Trond Andersen ville jo ikke at de som kjørte for deres eier skulle kjøre for Halle, mm. og derfor ble det jo sånn at Kolde hoppet jo av Halle og begynte å kjøre Megamann ned, blant annet hos Bulleren, og så var det andre kuske, men Høytom kom jo tilbake etter hvert og begynte å kjøre for Torolaf Halle, så han fikk jo mye mer enn bare straffa for de månedene han var på sidelinjen. Mm. Og det var jo også sånn at jeg hadde jo bare to til å begynne med, og de kjørte de, og, men så begynte telefonene å ringe på de forskjellige dialektene blant de andre kuskene, og særlig på nattestimer, og så da var jeg jo etter veldig kort tid klar over at det ville bli flere som snart var ledige, og så ble det jo heldigvis da. Mm. Vi kan la det være med den saken for nå, for vi kan snakke om de mer hyggelige tingene, og dyrke noen av de gode opplevelsene som du har hatt i karrieren din. Anette, du ville legge til noe? Ja, vi har fått tweetet, så Olav Slåsgren skriver «Respekt for doktor Halles forbedringer. Ennis boy blant årets beste forvandlinger». Hva er det du legger vekt på når du får, altså, hvordan får du til de her forvandlingene? Ja, det litt rande som jeg var inne på i stad. Det ikke om jeg kjører hit eller kjører intervaller eller hva jeg gjør. For det første så har jeg 10 hester cirka nå, og vi 3 stykker på stallen, og vi har et veldig fint samarbeide. Veldig dyktige på hver sine måter, de andre. Jeg står for nesten all hurtigkjøringa, og så har jeg en jente som heter Madeleine, som står for rolig kjøring og står for stell. Og grunnen til at hestene mine blir bedre, det tror jeg, det at de trives veldig godt. Jeg veldig glad i hester, men jeg tror hestene veldig glad i meg også. Så, og det som viktig, det jo at når de ser meg kommer om morgenen, så tenker de at nå endelig kommer den. For hvis de tenker at fy faen da kommer den, da har du et problem. Ja, du har jo jobbet mye i stall, du og Anette. Ja. Føler du at det er mye i dette, at det er viktig å bygge den gode relasjonen der? Absolutt, men jeg føler jo det kommer jo an på at det er jo noen hester du har veldig kjemi med og blir veldig glad i, og noen man ikke treffer helt med da, eller sånn da. Men det viktigste er absolutt at de skal være positive og glad om humør. Mm. Jeg fikk en annen tweet også her, at du er veldig flink til å dra frem de stallansatte på seremoniplass. Det er jo veldig pluss. Ja da, men det fortjener de, for uten dem så hadde det ikke vært noen seremoniplass, i hvert fall ikke for oss. Så jeg har vært veldig heldig at mange er flinke, og jeg har nesten aldri hatt et bedre team enn jeg har nå. Mm. Du, hvordan ser du på en hest som Ferrari BR, som mange gleder seg til å se i dag? Ja da, det gjør jeg også, og det er jo veldig synd med den andre som dessverre forsvant da. Den har også blødning på en scene. Og, så det hadde jo vært en voldsom tvekamp som hele Travnorge hadde gledet seg til, og i dag er det Ferrari igjen da, og det var en full sang i øret på meg i går, som har litt inside fra stallen til Oleg, og Oleg skal visst nok være mye mer fornøyd enn han har gitt uttrykk for i media, og de mener at han bare skal vinne, og det skal han vel egentlig også. For han er jo Europastjerne, og da skal han være bedre enn de andre, selv om de har fin form og er gode. Mm. Vi skal på hjemmebesøk nå til nettopp Ferrari BR, for vi har vært en sving på Momarken i forkant av dagens løp. Hei, Posta! Endelig tilbake. Ferrari BR har ikke startet i løp siden mai. Nå gjør han comeback i Kniksens æresløp. Vi har brukt veldig lang tid på. Nei, altså for min del så har det jo vært jævlig kjedelig. Jeg mistet jo liksom både Global Republic som røykte ned på samme tida som han her ble skadet, og det var jo to hester jeg hadde forventet meg mye av i år, og når to sånne plutselig blir borte på en gang, så er det klart at det er en jævla nedtur, men jeg har vært med sporten så lenge, og jeg vet akkurat hva det går ut på kort vei der fra himmel til helvete når vi driver med det her. Men nå har jeg jo Ferrari, han er hel og fresk nå, og vi har brukt veldig god tid på han og for å trene opp igjen. Så bare han holder seg hel og fresk og fin, så kommer han til å ha mye å hente, det er jeg helt sikker på. Så det må vi bare se. Vi må bare se videre og jobbe videre og prøve å få det beste ut av det.
Hesten har imponerende 17 seire på 21 starter, og selv om denne sesongen ble en nedtur, har ikke Per Oleg noe mindre tro på en lys fremtid for Ferrari BR. Er han på topp og sånn som han har vist tidligere, så har han jo bevist hvilken kapasitet og det han innesitter med. Så den jo ikke noe dårligere nå enn han var før han fikk den skaden. Det har jeg ikke noe tro på. Jeg tror kanskje at den her femårssesongen, at i det hele det først ble feil, at det ikke har vært så gærent for noe uansett. For nå har han fått en sesong med veldig mye trening og slept og kanskje hiven ut mot de verste nå i år. Og sånn, så jeg tror vel kanskje sånn summa summarum at det ikke er helt mørkt, selv om sesongen for så vidt har vært ødelagt, for å si det sånn, på en måte. Etter lørdagens løp venter mest sannsynlig en ny start på norsk jord, og skulle alt gå etter planen, går det mot løp i Frankrike i vinter. Han har jo rotet seg bort i en 2-3 sånne gruppe i en løp her som han ikke har vært blant de tre beste, og det er klart da kan være noe løp der borte som kan være interessante for nå, og uten å møte de beste der borte, så får vi se. Vi tar et skritt om gangen, men jeg håper og tror at han har den utviklingen som jeg føler han kan ha. Og det er vel stor sjanse for at Line blir med hesten der borte, sånn som hun har hatt hjemme her, og følger han opp der. Så hun vet jo hvordan vi trener nå og det der, og hele opplegget. Så jeg må, selvsagt så kommer jeg til å reise dit og eventuelt gjøre et jobb eller to men før han skal starte og sånn. Og så får vi ta det derifra, og hvor han skal oppstalles og sånt, det ikke noe som jeg har finnet ut noe ut av enda, men det finnes vel flere alternativ der borte som han går an å få plassert i så fall. Er du kusk i Frankrike? Ja, det kommer jeg til å være. Det er ikke noe grønt å bruke med franske kusker, det kan like gjerne selv. Oleg, han vil kjøre selv hvis noe går etter planen, og det blir et Frankrike-opphold i vinter for Ferrari BR, men først selvfølgelig dagens løp og et løp til litt senere her hjemme. Hva tenker du om Frankrike og Ferrari BR, Anders? Han er bare nødt til å dra ned dit. I og med at han ikke har noen gruppe 1-seier og så med det grunnlaget han gjør nå, møter så billig motstand og har så mye penger å gå om, så han er bare nødt til å dra ned dit nå. I og med at det ikke har blitt noe sesong for han i det hele tatt, så kommer han ned på et perfekt tidspunkt nå. Kan jo gå litt av den samme veien som Lionel. De kan drømme litt om det samme. De kommer ned på akkurat samme alder, med et forholdsvis beskjeden grunnlag uten gruppe 1-seier, så Ferrari BR har potensialet til å tjene masse penger i Frankrike, og Oleg har jo vært og kjørt i Paris før og vunnet med Steinlager, så han kommer til å sette seg på Ferrari BR og garantert vinne løp med den der hvis han er hel. Mm. Line Gunnarsen, hun skal vi prate med så fort vi får fatt i henne, som reiser med hesten også i dag, og som skal ta med hesten til Frankrike hvis nå alt går etter planen. Vi kommer tilbake til henne om kort tid, men nå til Jakob Melands æresløp, og først noen tidligere vinnere av løpet. Anders, vi får fortsette litt sammen. Vi skal få opp en liste over de siste årene med Jakob Melland, med en Ulsrutia som vant i fjor, og Teknodin året før, og Ulsrutia har jo, og Teknodin har jo begge vunnet løpet flere ganger. Ja, Ulsrutia har en veldig bra statistikk etter løpet her, så hun er nestfavoritt nå, nummer 3, Oda Herakles, blir jo kjempefavoritt, og det er på grunn av sporene står på innsiden og kommer til å ta teten, så det skal klaffe litt for Ulsrutia for at hun kanskje kunne tru Oda Herakles, men vi tør ikke å regne bort Thea helt. Hun var jo enormt bra da hun som første hoppe vant Vintla Trave. Mm. La oss få med oss Ove Kenneth Carlsen, for det er litt spennende å høre hva han som trener av Ulsrutia tenker om dagens oppgave. 10 seire på 15 starter. Over 1 million kroner har Ulsrutia kjørt inn i 2018, Ove Kenneth Carlsen, og hun slutter jo aldri imponere. Nei, det er helt riktig. Hun slutter aldri imponere meg heller, så det er et eventyr som vi får sua på karamellen så lenge det varer. Hva er det du gjør som gjør at hun bevarer formen så lenge som hun gjør? Nei, ikke noe veldig spesielt. Hun har sett 100% i opplegget mitt. Hun går steinhardt i trykkvogn og trives veldig godt med det. Så nei, det er ikke noe sånn spesielt jeg gjør, mener jeg.
Nye muligheter I dag. Du står I spor 6. Hva tenker du? Nei, det klart. Det lukter dødens på Terakles og høyt tempo. Hun blir veldig hissig bak bilen, så jeg redd hun drar I vei, og det kommer til å bli høyt tempo. Så får vi se om formen seg god nok til å slå ned for dødens. Hva tror du det? Det klart at hun slutter jo aldri imponere, som du sier, så det klart inderst inne så har jeg et lite håp der. Vintilla travet sist, har hun noen gang vært bedre? Nei, da dro han ikke klaffene heller og vant sprett litt. Og av jo enkelt, det så ut, det kunne bli veldig langt ned siste her siden. De fikk stikke de to første, men hun hentet de enkelt inn igjen, så det var knallbra. Du har ikke gitt deg på forhånd, du. Du har en liten tro på at du kan slå over der Akles fra døden. Ja, jeg har ikke reist 5 timer med ferie, buss og tog her hvis dette jeg trodde jeg skulle ta på. Endringer I dag da? Nei, ingen. Hun går I amerikanervogn uten fremsko, og vi drar ikke lepper dra hetter som vanlig. Bare gi gass, da. Ja, det får kusken avgjøre. Lykke til. Takk for det. Ulsrud Thea som skiller seg ut som et andre valg, og Herakles selvfølgelig klar favoritt hos spillerne, også resten av røkla. De ikke mye spill på, Anders. Nei, det ingen som tror at de andre har noen mulighet mot Odd Herakles og Ulsrud Thea, så det blir vel å låse løpet på maks 2 hester. Odd Herakles, han leverte en grei innsats på Ferjestad sist, men vi har vel sett hesten bedre. Det var jo egentlig greit tempo underveis. Må dra opp angrepet og fullfører bra, men han var vel ikke I sin aller beste form akkurat I dette løpet, Odd Herakles, som ellers har vært helt enorm denne sesongen. Så det en god mulighet, men jeg ble mektig imponert av Ulsrud Thea sist, og skulle det klaffe litt, like at Odd Herakles må åpne litt, og det klaffer på veien for Ulsrud Thea, så har hun en enorm speed til slutt, så jeg tør ikke helt avskrive henne og legge alle penger på Odd Herakles, men ser jo at det en stor fare for at Romtveit og Akselsen tar seg av Jakob Melland I år. Har du vurdert som spiller et scenario der Ulsrud Thea trykker på utsiden og at det blir kjøring mellom disse to, at det kan komme noen andre som I så fall vil skrelle unna bonger? Jeg tror ikke at hun kan gå utvendig for det Herakles hele veien og holde tempo opp og ta den på den måten der. Det har flere prøvd seg på før, og det ikke veien å gå I hvert fall. Så hun må få sitte litt I rygger og få spilt ut spiden til slutt. Låse på 2. Ja. Odd Herakles, Ulsrud Thea, hvordan vurderer du løpet her, Halle? Nei, jeg jo enig I alt det Anders sier, men Ulsrud Thea, hun jo helt fantastisk. Hun vinner 70 løp, og I halvparten av de løpene så har alle ekspertene sagt at denne gangen kan det ikke gå. Og så har det gått allikevel. Det sant. Ja. Motbevist flere ganger. Ja, nesten flere ganger hun har vinnit, så har hun motbevist det. Ja. Vi har jo aldri sett maken I det Ulsrud Thea noen gang. Jeg så lite av Stri og Gæren Mær som flyr nesten på galskapen der. Jeg 11 år gammel nå, tjent over 6 millioner. Det jo et helt eventuelt. Det har aldri vært noen I nærheten I transporten av kalvblodshopper som har vært som Ulsrud Thea. Hva sier folk om den tredje avdelingen, Anette? Nei, Fredrik Plassen lurer på, hva tenker dere om Odne Odin? Nummer 5 det vel? Hva tenker du, Anders? Jeg usikker på formen. Han hatt en liten pause nå. Han var veldig god I noen løp I sommer, og så mistet han det litt på slutten. Nå har Killingmo tatt den ut litt og kommer tilbake nå etter 7-8 ukers pause. Klart at Odne Odin ganske bra, men jeg har ikke noe tro på at han klarer å slå Odd Herakles og Ulsrud Thea fra like start. Hva har du ellers for info I løpet, Anette? Blir lås. Det blir lås, ja. 3 og 6, som mange spillere gjør I dag. Og så ser vi til en ny stor favoritt I den fjerde avdelingen, nemlig med Catherine's Chevy, som har 3 av 4 kroner på seg spillemessig. Og synes vi at det greit, og vil vi la Catherine's Chevy stå alene, Anders? Han har jo vært best denne sesongen, Katrine Schewe, gjort det ene pangløpet etter det andre, og han har ikke gjort noe annet enn å levere gode løp, siden han gikk jo et kanonløp sist, og FaceTime du bor på, den meget, meget god, faktisk den beste unghesten Gratot har trent, og vi vet jo at han har Bold Eagle, så det sier sitt, og det var sjansløst. Prøvde å ta imot FaceTime du bor på, det gikk ikke, men Katrine Schewe står på bra, men det klart at en sånn tur kan jo ha kostet, lang reise, tøft løp, ble sliten, på tampen av sesongen, så hvis nummer 2 Noble Superb kommer seg til tet og tar imot om å gå på utsiden av den, så det ikke helt sikkert at det går. Vi skal ta med oss Jørgen. Han har litt info angående Catherine's Chevy, eller hva?
Ja, da, jeg tok en prat med Henry Rørgemoen i stad, ja, og hesten har reist fint, alt bra sånn sett. Det som greia da, sist i Frankrike, da var det med sko på beina på Catherine Chevy, det var i en vanlig vogn. I dag blir det tilbake til skoløst, det i hvert fall plan A, han skal måtte se om banen litt utover dagen, Henry Rørgemoen, men plan A i hvert fall skoløst, sånn som han har plassert på topp Catherine Chevy, og i tillegg så det tilbake igjen i amerikanevogna. Jeg pratet litt grann med Magnus Tein Gunnarsen i går angående nummer 2 Noble Superb. Han skulle gjøre alt det han kunne for å få teten med Noble Superb, og da skulle han sitte der, sa Magnus Tein Gunnarsen. Om han klarer det, det jeg usikker på. Takk for det, Jørgen. Mer fra deg om litt Tor Olav. Vi har snakket om noen hester her som har vært et eventyr for alle rundt hesten. Hva føler du har vært det aller største i din treningskarriere? Oi, det var vanskelig. Den første hesten som jeg kunne starte med utenfor Norge, og som var god, det var Victor Hanna. Mm. Og han var jo ingen stjerne på langt nær når han kom. Så første gangen jeg hørte om han, da var han 6 år og skulle gå på prøveløp. Og oppdretter han, de har feriert hos meg i 20 år, og de skulle jo se på han, og skulle gå på klosseskeven, og da sa jeg det at den dritten der gidder ikke jeg være med å se på. Nei. Og han endte opp med 1,5 million, så han var i Frankrike, og han var i Italia, og det var veldig mye moro. Mm. Ellers, andre som du vil nevne som ja, gode minner, for da, du har jo vært med i egentlig mange 10 år, hvis man regner med barndommen din også. Jeg fikk inn en hest som var omtrent på samme nivå. Han begynte jeg poengjakt på sensommeren på Jarlsberg som 3-åring, og hadde rekord på 16-17 eller noe. Ja. Og jeg sa det til de, her var 1600 volt, at de må pusse opp en Norgesrekord på Kallen. Jeg tror den står enda den Norgesrekorden. Mm. Og han vant da selvfølgelig på 14-6. Han ble med 2 i kriteriet, og han tjente 500 000 på et halvt år. Det var Virago, også veldig moro. Hannibal K, en annen halvhest, Anders, som har vant mye V75-løp. Ja, Zachary Brice, var ikke det? Zachary Brice var ikke i klasse med Hannibal K. Nei, men Hannibal K var jo en enorm seiersmaskin. Jeg tror vi har noen bilder av Hannibal K. Også litt spesielt rundt han, for den gangen så var det transporttilskudd når de kom fra Stavanger til Bjerke for å starte på onsdagene. Og han var så dårlig, og han hadde ingen poeng. Men han sendte de bortover for at det var ledig plass i løpet, for da fikk de gratis transport. Mm. Han sto med 5-0 der og var bare i veien, og endte opp med 1,5 million. Her har vi den. Det var bare artig. Mm. Ja. Er det du som kommenterer, Anders? Er det ikke det? Jeg tror det. Er det så lenge siden? Det løpet der er det siste løpet Lars-Anvar Kolde kjørte for meg. Da hadde han allerede sluttet å kjøre for meg, men så kunne han ta det ene løpet som han sa, for at han bare stod ut og la han i odds. Så han tok med seg det da. Hva slags forhold har du til Kolde i dag? Mye bedre enn det folk tror, og det har jeg hatt hele veien, helt fra det her startet. Mm. Så mange som trodde vi var uvenner, og at ikke vi ville ha med hverandre å gjøre, men sånn er ikke helt tatt. Vi er gode venner. Ja, det er bra. La oss ta det litt videre i V75-spillet. Ja, dere har vel kanskje ikke sagt deres om Catherine Chevy & Co. Vil du legge til noe, Annette? Det blir Banker. Banker, ja. Catherine Chevy, Noble Superb. Ser vi noen som kan ta Catherine Chevy her, Halle? Nei, det tror jeg ikke. Og Catherine Chevy er veldig imponert over, men jeg er jo enda mer imponert over Henry Rørgemoen, som hest etter hest, år etter år, får fram sånne hester ut av ingenting. Mm. Ja. Omstritt. Det er mange som liker den, og en del som ja, ikke liker den også, og som snakker negativt om Rørgemoen. Ja, de gode blir omstritt. Ja. Ja. Den femte avdelingen står for døren med 3 Ask Viking og Co. Hesten vant etter pause sist, Anders. En av de dyreste hestene som ble solgt på en auksjon, Ask Viking, han var meget, meget dyr, har ikke klart å innfri. Han har slitt med masse skade, men kom tilbake til lang pause sist og så bra ut. Vinner etter løpet meget enkelt. Det er tøffere i dag. Det er gode konkurrenter her, spesielt nummer 5 Boklistjern, som Magnar Nordnes har gjort en enorm jobb med. Den var jo så vanskelig, var jo umulig å få ut fra start, kunne stå stille i banen, kunne finne på alt mulig. Men i Nordnes regi så har hesten opptrådt veldig stabilt.
stabilt og veldig bra. Lett seier sist, lett seier nest sist, galoppert som mulig, vinner i finalen tredje sist, da lever Tesen et enormt kval. Han ser så fin ut og ser så bra ut om dagen, Boklestjern, så det nesten setter jeg topp. Jeg synes det et bra spillobjekt i V75-5. Har jo vært litt trangt startspor her i spor 5, men går den fra start og går feilfritt, så tror jeg den blir vanskelig å slå. Det seks rappnord som jeg litt spent på. Synes Hesten gjorde et veldig godt løp på Bjerke sist, taper kun for Fløya, men Fløya helt umulig om dagen. Hun rett og slett kanon god, så at hun taper Eljar og Sovis en lag PD. Her kom det opp noen fryktelige varianter. Men det Fløya som først foran nummer 6 Rappnord. Rappnord har utviklet seg stadig, og hestene til Ole Johan Østre i kjempeform om dagen, men hadde du kalt han i blod, eller hva? Ja, jeg snakket med han, og han har jo hatt kjempeform på stallen, men det har vært noen syke det siste, da, men det virker veldig bra for tiden. Så han Rappnord hans beste sjans for dagen. For øvrig har jeg fått en tweet jeg har fått kongen fra Nord, sier at dagens bankere blir Briskeby-trikken og Rappnord. Det soleklart. Ja, ja. Den tøff. Ja. Tor Olav, gi noen litt hjelp til spilleren i et løp der mange velger å strø på litt, en omgang der vi kanskje har noen bankeralternativer. Kan man finne en tynnere vei gjennom dette løpet, eller bør spillerne virkelig gå bredt ut? Ja, nå det Kalbros i Bergen i lav grunnlag, så nå har du treffet den rette. Hvor mange Kalbros har du hatt? Jeg husker kun en, og det Bernoldi, det eneste jeg husker. Jeg har hatt noen gode, de har stort sett vært gode de har hatt. Jeg hadde en som jeg fikk, kom krabbans med halen mellom beina som så mange andre, rett før hoppekriteriet. Sør Odina feilet fra start, ellers hadde vinner, ble bare nummer to. Så jeg har hatt noen flere som har vært gode. Bernoldi var veldig god. Ja. Mm. Så men folk tror ikke at jeg hverken liker eller ønsker Kalbros, så det bare tull, men hvordan har det blitt sånn? Ja, det vet jeg ikke. For første gangen jeg var på Sermaniplass, så var det med Kalbros. Det var jo derby, eller kriteriet 69 med Frigge. Ja. Og derby 70 og kongepokal og så. Familiehest? Ja. Ja. Så jeg liker allting, bare det bra, jeg. Ja. Du sa til meg at du har rukket å være på seremoniplass, både på 60, 70, 80, 90 og 2000-tallet, var det ikke det du sa? Og så neste 10. Ja. Så jeg regnet på det, jeg må jo være borte i 80 år. Ja, du må nesten være det. Ja. Ja. Vi skal ta med oss Jørgen igjen. Jørgen, hvem har du med deg nå? Line Gunnarsen. Ja, så bra. Hun vil vi høre mer om. Det skal vi gjøre, vet du. Vi skal få status fra Line Gunnarsen. Har du sovet godt i natt? Ikke så veldig, faktisk. Det er jo litt spenning rundt dette løpet her, da. Ja, hva tenker du? Det er jo en veldig god hest når han i orden. Han ser jo veldig fin ut, så med en sånn hest så har man jo alltid tro. Ja, hvis han i orden, er han i orden? Ja, han i orden. Og hvor godt forberedt er han? Han har gått noe hurtigjobb, og han jo godt forberedt, men han fortsatt tung i kroppen. Trenger jo løp, det jo lenge siden han startet sist, så. Hvordan har denne perioden etter Charlotten Lund og på en måte nedturen der vært for din del? Egentlig så synes jeg ikke det var sånn kjempe nedtur, fordi at jeg bare glad vi fant ut av det. Det var jo egentlig ikke noe kjempealvorlig ting, og når man finner ut av ting tidlig så får man stoppa treninga og løpa, og som gjør at de blir friske og raske fort og greit igjen. Og med en sånn hest så tar man heller en måned ekstra enn en måned for lite, tenker jeg. Så jeg synes liksom at det har gått veldig fint, ja. Det femårssesongen, den en sånn mellomsesong uansett, og en ung hest, og han har mye igjen å hente i banen. Helt klart. Når du setter deg på transporten på veien hjem i dag, hva det du på en måte håper at du har fått oppleve her da? Man håper jo, sånn som i dag, så håper jeg på et bra løp og en grei gjennomføring, og at hesten frisk og rask etter løpet, og alt ser bra ut, som vi håper og tror. Hvilken vogn har du pakket med, da? Jeg har tatt med FC-hesten i dag. Den vanlige vogna? Ja, den vanlige vogna. Han har aldri tapt i FC-hesten. Det har jo blitt et par tap i den der Yankee-vogna, så kjører safe. Ja, det var litt på grunn av sporet, og så hadde jeg pakket og styret og fylt i luft og vasket og lagt ned og alt, og så kom det et par strykninger, så da kunne vi jo kanskje bytte, men nå ble det sånn.
Nå ble det sånn. Hodelagsmessig da? Det blir nok drasjelapper, tenker jeg. Åpent eller drasjelapper. Det får Oleg bestemme når han kommer. Når bestemmes det underveis i løpet av dagen? Nei, jeg regner egentlig med han tar drasjelapper. Men jeg har med begge deler, så man har varma, så bestemmer han det. Det blir jo som et åpent uansett, egentlig. Så kan man jo dra dem hvis man ønsker, og ønsker man ikke, så kan de jo bare stå opp i luften. Så. Ikke sant. Hvordan nervene sånn nå, par timer før start? Egentlig ganske greie nerver nå. Jeg var ute tidlig på morgenen her og gikk og ruslet litt, og han var veldig rolig og fin og fornøyd og glad, og hadde spist og drikket godt og sånn, og det er et bra tegn at han er rolig da. Er han gira, så kjenner han vel på noe rart, men han var i hvert fall veldig rolig og glad. Godt å høre. Vi håper at prestasjonen er bra, så får vi se hva det ender for noe med resultat. Lykke til da, Line Gunnarsen. Jo, takk for det. Ja, vi ønsker også lykke til. Selvfølgelig litt sånn avventende foran comebacket til Ferrari Bæra. Vi skal snart se på selve løpet, rent spillemessig, men før det med litt fotball og trav som gode venner denne helgen i Bergen, så har vi også fått travtips etter forespørsel fra brandprofil Azar Karadas. Vi kan se litt på den. Anders, vi vet at Azar synes at det er artig å følge med på travsporten. Her har han også tipset til søndagens såkalte seriefinale mellom Brand og Rosenborg. 2-1 tror Azar at det ender når vi har vært i kontakt med han i uka, og så ser vi på bongen hans her. Du får se litt hva du syns om den. Han har fått en begrensning på 200 kroner, da. Det skal sies av meg, sånn ser det ut. Han begynner jo da med banker, rett og slett. Ja, han er jo fryktelig Tom Erik Solberg-patriot, med to bankere på ham. Han har jo banker på Tangefrikke først, og så har han Always on Time i siste. Ta med to S'er ved siden av Ferrari Bæra, selvfølgelig Tom Erik Solberg, da, men med to foto la vekk. Har med seg Al Melden med Tom Erik. Han har dobla i begge de to store løpene. Jakob Melland med Odd Arakløs og 6-3, og så har han Noble Superb ved siden av Katrines Chevy, og så har han vel de tre hestene som kan vinne Vestuvem 2. Så dette var bra jobba, Asadar, og vi har jo for øvrig veldig gode minner med Azar Karadas. Han har vært gjest hos oss for mange år siden, jeg husker Egeland, når vi var på TV2. Det var jo utrolig hyggelig når Azar var på plass i Tønsberg, så han følger travsporten tett. Ja, det gjør han. Du kjenner også, Azar Karadas, Halle. Ja da, han er kjent i mange år, og han er både fotballklok og travklok, så litt tøff banker i siste fra spor 8, men ellers så er det bare bra. Klok og tøff ute i banen der har jeg blant annet fått, det er ikke vanskelig å se det, men blant annet kollega Espen Haug har spillet mot ham på fotballbanen og sa at det var ikke alltid så morsomt. Ja, han er like tøff som Manny Spoy. Ja, ikke sant? Ikke sant? Når det gjelder fotballfokuset vårt i dag, så handler det selvfølgelig også om Kniksen. Kniksens æresløp, litt av historikken rundt Bergens gamle fotballhelt. Det skal du få her. Kniksens æresløp er etter alt å dømme det eneste travløpet i Norge som har fått sitt navn etter en person som ikke er direkte tilknyttet travsporten. Han prøver å skyte, ballen går til Kniksen, som utlikner Atlas Vold og skårvinkel. 1-1 er omgangsresultatet. Roald Kniksen Jensen spilte 122 fotballkamper for Brann i tillegg til 31 landskamper, og ble blant annet tidenes yngste målskårer for det norske landslaget da han skåret mot Finland i 1960, 17 år og 227 dager gammel. Hans æresløp kjøres i år for 25. gang, og har blitt vunnet av en utenlandskfødt hest 14 ganger, og 10 ganger av en norskfødt. Viking Vabene var den siste norskfødte som vant løpet i 2015. To Viking Vabene, så var det kamp om neste plass. De to første utgavene av Kniksens æresløp gikk over 2100 meter, og ble vunnet av Shanrags og Noralf Palinbrekken. Deretter gikk man over til 1600 meter fram til 2006, hvor Per Oleg Midtfjell tok sin første seier i løpet med Lille Adolf. Det er nummer 8, Lille Adolf 6 av Gjenstesund, Per Oleg Midtfjell! I 2007 var det tilbake til 2100 meter, også da gikk Midtfjell og Lille Adolf til topps, og hesten er dermed den eneste som har vunnet løpet over begge distanser. To Lille Adolf! Løpsrekorden over 2100 meter er det Ivar Sonna som har. Denne ble satt i 2016 og lyder på 1.12,9. Enda litt fortere gikk det i 2001 da Sugarcane Volo vant på 12.8. Dette er løpsrekorden over 1600 meter.
To ganger har en hoppe vunnet Kniksens æresløp til Nita Lov i 2010, mens Bella Kål og Asbjørn Mela gikk til topps i 1998. Nummer 5, Bella Kål, etter ledelse fra start til mål, glimrende! Som en kuriositet kan det nevnes at RD-reporter og TGN-journalist Kurt Hella kjørte sitt siste travløp med nettopp Bella Kål på Klosterskogen en kald novemberkveld i 1999. Ekvipasjen var storfavoritter, og Hella gikk hardt ut på forhånd og sa han skulle brenne drakta si om han ikke vant. Det gikk som det måtte gå, Hella angrep for sent og nådde aldri fram til Tore Bjørn Diskerud og Gunfighter. I fjor var det BBS Sugarlight som gikk til topps i Kniksens æresløp. Han skal forsøke å bli den fjerde hesten som vinner løpet to år på rad. Ja, og her har vi tidligere vinnere. Ja, der har vi tidligere vinnere, og her burde vi jo dratt enda noen år til bakover. Men Tor Olav, du har også vinn i løpet. Det skjedde i 2002 med tidligere nevnte Victor Hana, men i fjor altså BBS Sugarlight som kan vinne igjen hvis han er heldig. Ikke så mye betrodd hos spillerne riktig nok. Anders, ellers noe fra lista her som du vil trekke fram? Jaraboko selvfølgelig. Det er jo den store stjernen som vant i 2012, Tinitalov i 2010, Lille Adolf var jo en kjempehest som Prolig Mirfeld fikk fra Ludvig Holgini, og han leverte jo år etter år som Megaman Neo da. Jannicke Andresen har vinnit løpet tre ganger, to ganger med Megaman Neo og ett med Jaraboko, så fikk vi en svært morsom seier i 2016 med Ivar Sonna. Hvordan var det for deg å vinne løpet i 2002 med Victor Hanna? Ja, det var nok like moro som for Ivar Sonna. Mm. Jeg hadde treeren i samme løpet. Santana Boy. Mm. Samme eier. Ja. Så spørs det hvem som vinner løpet i år da, Anders. Og mange er jo spente på Ferrari BR. Vi har fått rapporten nå fra Line Gunnarsen. Ferrari BR med 51% av kronene på seg. Ganske mye mer spilt enn Donatomite, Foto Lavec og Co. Og ikke minst BBS Sugarlight da, med sine 5%. Det er mye på Ferrari BR etter så lang pause, og dette er et løp som ikke er noe spesielt viktig da, for Ferrari BR som kan gå millioner. Det er gjennomkjøring. Ja, det er gjennomkjøring, og Anette kjenner jo Per-Oleg Mirfeld mye bedre enn meg, og han ligger jo veldig lavt, og mulig at han innerst inne har større tro på det han gir uttrykk for, jeg vet ikke. Ja, både har jeg snakket med han i dag, og både han og Line legger seg jo veldig lavt. Men jeg snakket med Brenne i morges, han var en av ungen, og da sa han, han var ikke tvil, det var banker. Han hadde sett de to siste banejobbene på han, så han synes han var underspilt. Underspilt, ja. Ja. Nei, det er vanskelig å si. Vi håper at han vinner, og at han leverer et kanonløp, og at han er tilbake for fullt for Ferrari BR, men på 51,5% så vil jeg gå imot. Jeg synes det er en del vinnerkandidater. Det er Donatomite. Jeg tror ikke han klarer kvaliteten, hvis vi husker løpet som gikk på Forus i april, da Ferrari BR bare kjørte seg forbi, rett forbi Donatomite og satt i tet, og løpet var over tre seier gammel spekk. Er nok forrest den første biten, det så vi på Sørlandet nest sist. BB Sugarlight er vi veldig spente på. Han begynner å dra på årene av BB Sugarlight, så vi kan jo ikke forvente at han kommer tilbake på den nivåen han var på, men han kan levere et veldig bra løp her. Jeg noterer jo at Fredrik Solberg er veldig fornøyd med hesten i trening. To fotolovek er behandlet til den siste starten, dårlig på Ferjestad, men ellers vært veldig solid, så det er vel først og fremst disse nevnte. Det er greit at Ferrari BR er favoritt, men så mye spill som han har, og når jeg vet at dette er et betydningsløst løp for Ferrari BR, så tør jeg ikke å spille den banker. Mm. Tor Olav, ser du noen som kan ta opp kampen med Ferrari BR her? For eksempel Donatomite, som har nest mest spill på seg. Ja, det er jo opp til Ferrari BR og hvordan form han er i, men jeg tror jo ikke at det er et uviktig løp, hverken for Ferrari BR eller Oleg. Jeg tror det er veldig viktig for dem. For det her, de har jo en Europa-stjerne, de har en profilhest, og han har fått mest overskrift i Norge de siste årene. Jeg tror de er veldig opptatt av at han skal være veldig god når han kommer ut første gangen nå. Mm. Men hvordan skal man tolke travtrenere? For iblant vi som sitter utenfor det og skal tolke det inn mot det spillemessige, da, så opplever vi ofte at de ligger litt lavt, og sånn som Oleg og også Line her gjør nå i forkant av dette løpet. Det er forskjell på oss, og noen liker å ligge lavt, og det er det tryggeste. Ja. Og så liker jeg det å skryte etterpå, og det er det kjedeligste. Hvordan liker du å gjøre det? Nei, jeg har jo som sagt ringt, du har jo gått og traff noen ganger. Jeg har sagt fra tre ganger at det pusser opp pokalene, og det har stemt alle gangene, og det er litt tøft, men når pokalen blir utdelt, da har jeg sluttet å skryte, for da er jeg tilfreds som det er uten. Mm. Ja.
Ellers nå rundt løpet, spillemessig, Annette? Fotolavekke behandlet etter Ferjestad og skal være på topp. Bibia Sugarlight også behandlet og har svart veldig bra på behandlingen. Og Fredrik har reist med ambisjoner. Hesten har spist og drukket. Og, ja, ser positivt ut. Ja. Men vet ikke om jeg tror det blir banker på Ferrari. Du tror det blir banker for din del? Jeg tror jeg går for det, altså. Ja. Patriot. Ja. Patriotspill av... Annette. Ja. Vi ser på finalen. Alloy GT. Always on time. Her er det langt mer gjenspilt. Anders, hvor mange synes du man bør stå igjen med i bånd for å komme igjennom? For å være helt sikker så kapper man kun nummer tre key to candy, og så spiller man de andre. Det et åpent løp. Både VGT, han gjorde et greit løpet på Sørlandet sist. Vi ser den enorme vinneren for dagen, Vilma Legobak, som var helt umulig å slå for selveste Hansen Hank og Oliver GT. Hun var enormt bra, og så det var ingenting å gjøre med henne. Oliver GT gjør et bra løp, men vi har vel sett testen bedre tidligere. Men det et bra startspor. Her mye spilt, 8 Always on Time, synes jeg var god på verket sist, tok tet, slapp, fikk luke og vant til slutt lett. Eneste løpet som han var litt grann tamme i, det var fjerde sist mot foto på Benedet, satt den i tet og ble et enkelt bytte for den til slutt. Nummer 6, Halfing Gisell, har levert enorme løp for Rennesvik. En som for lite spilt, som har mye inne, det jo nummer 5, Tipp Estrell. Vi husker jo hvor god hesten var for et par sesonger siden, og hesten bare radet opp med seire, og gikk for så vidt et greit løp sist. Den like mye spilt som Red Bar. Det feil. Det Tibet Strell er en mye bedre hest enn Red Bar. Red Bar er riktig nok i kanonform, vant på åring sist, stakk unna til slutt da, men møter jo bedre hester enn noen gang, og det ikke full distanse, men det annen rekke, så det trekker litt ned på Red Bar. Jeg synes det altså, det skulle vært større forskjell på de to. Alloy GT, selvfølgelig av de nevnte fra Anders, og til en annen Anders, han som trener hesten, Anders Lundstrøm Vollen. Vi skal høre hva han tenker i dag. Fra Tiggersand kommer Anders Lundstrøm Vollen, og det er jo ikke så gærent i Bergen heller når det er så fint vær som det her. Nei, i dag er det supert. Det er flotte forhold og bra travkjøring på programmet, så det blir en bra dag. V75-finalen, Anders. Du kommer med 4 Alloy GT, som var tredje sist på Sørlandet. Hva sier du om innsatsen der? Ja, det var bare helt greit. Han gikk litt på det jevne hele veien og tok liksom aldri ordentlig tak i ting, og trodde bare at han trengte gjennomkjøring, men visste jeg ettertid at han var litt syk, altså, for vi meldte jo et nytt løp på Bjerke her som vi måtte ta han vekk i, så jeg håper og tror han skal være bedre i dag. Jeg ser på Alloy GT som kanskje mer sterk enn Speedy. I dag er det sprint. Hva tenker du om det? Nå har han startet så mye sprint, men han vant jo V75 på Bire i vinteren. Jeg kjørte ned, og da var det jo sprint. Da gikk han jo et veldig bra løp, så han... Klart, han har sikkert hatt fordel av at det har vært 500 meter lenger, i hvert fall i forhold til en par av de konkurrenter han møtte i dag, men han er jo kjapp i beina, sånn sett han kommer til å gjøre en bra prestasjon. Jeg stryker ned i spor 3 nå. Hvor kjapp er han fra start? Han var jo veldig bra fra start som 3- og 4-åring, men i år har han liksom ikke visst den helt store starturtigheten. Han er Magnus opp nå, han kommer nok til å prøve i hvert fall, så får vi se om det går i rett gangart eller ikke. Men det er flere andre startraske hester her også. Er det nødvendig å blande seg inn i den striden som kommer til å bli der? Nei, det er ikke, men jeg synes nesten det var litt dumt at Løkke Vegas ble strøket, for det var jo det TT-hesten, og da åpnet jo det for at det kom til å bli litt overpest der med Giselle og Tom Eriksen og likens Rapid Vessel der, så klart er det en forvertet nå, da spørs det om de to andre vil være med og ordne så mye tempo, og da må jo eventuelt bli fram litt tidlig for... Han er nok den beste hesten i feltet, men da må det gå litt jamt unna til hele veien. Du var og sparket litt i banen her akkurat skomessig og sånt. Nå, hva tenker du med Alloy GT i dag? Han kommer til å gå optimalt. Han kommer til å gå med skoløs foran og grepsko bak. Andre endringer på han med hodelag, vogn? Han skal gå med helstengt hodelag. Hvor ofte har han gjort det før? Jeg har kanskje gjort det en gang før. Er det for å liksom få en enda litt kvikkere fra start? Jeg er å få nytt på jobb hele veien, egentlig, at den er litt på hugget underveis i løpet, og at den vil søke frem, så klart optimalt har jo vært voldsom åpning, og vi får sett sitt tredje utvindu, og kanskje få en rygg ned siste siden, og da er den jo veldig god, så vi får håpe at tempo et fint ryggløp, så tror jeg den må kjempe om det, men ja, det er mange hester, og Erlend er jo veldig sikker på at Gisell skal lede hele veien, så det er kanskje den som skal være et favoritt. Du, vi hopper tilbake 2 avdelinger i V75-54, et stumne fyr. Det så ut til å være godt igjen med krefter på tanken sist. Han har gått veldig fine løp i siste, og gått
fem feilfrie løp på rad nå, virker som den har stabilisert seg, gjort bra prestasjoner. Og sist da, så fikk han jo et fint løpsopplegg og, og hadde bra med krefter spart, og Åsbjørn sa jo at han hadde vunnet, og da hadde han jo slått veldig gode hester som den til Mjølnerø og, og et par andre gode hester I det løpet. Så klart det litt ned motstandsmessig I dag, men fjerde spor valgte. Kommer nok til å gjøre en del jobb, så han må nok gjøre en topprestasjon hvis han skal vinne, men jeg tror hesten har form til å vinne løpet og, og klassen til, så det nok vår absolutt beste vinnermulighet, sånn I utgangspunktet, tror jeg. Såpass bedre enn Alvar GT? Ja, jeg synes det. Han har jo et veldig riktig løp på papiret. Endringer på han I dag? Kommer til å gå akkurat som han gikk på Biri sist. Hva skal du si om fire LA's Magic Moment som du har I VCT-M4? Jeg har vært litt variabel I år, det første sesongen jeg har på banen, men jeg synes den har variert litt I prestasjoner, og har jo vist et toppnivå som bra nok til å være treer I det laget her, men var bare OK på Bjerke sist, og, og sånn, så ja, vi får håpe at det løpet har gjort godt, og vi har, har kvesset litt I trening nå over siste løpet I år her, så det litt all in I dag, og ja, jeg satser jo på at vi får en bra posisjon her, og at den skal bli nummer tre, da han, han slår normalt sett ikke de, de to beste der. Lykke til, Anders, og ha en fin dag her I Bergen. Jo, ligger med deg. Tusen takk. Det sa Lundstrøm Vollen, og ja, hva sier dagens gjest om dagens finale I V75? Ja, det mange fine hester og spora. Jeg jo til fordel for noen og nakktel for noen. Always on time, så veldig vanskelig til. Jeg liker Red Bar veldig godt. Jeg synes han en kjempefin hest, og han ung, og han på vei oppover. Han kan vinne. Og lite spilt, lite spilt. Relativt sett. Ja. Ja. Ikke, ikke engang Anders vil spille på den. Nei. Jeg blir også litt sjokkert at han var negativ til den. Den har jeg også trua på. Første gang mot, mot de her hestene. Og glemt jeg sa jo at det var bra hest. Ja, men du vil ikke spille den. Jeg visste jeg ville bli mye mer enig med deg enn han. Ja, ikke sant? Det som regel en fordel. Ja. Nei, også Southwind Giselle tror jeg på. Jeg snakket med Ellen Rennesvik. Han fikk veldig trua når nummer to ble strøket. Ja. Så den kan komme til tet, og da springer hun fort 1600 meter. Ja. Anders, skal ikke vi få en liten oppsummering av deg spillemessig? Vi skal ta det avdeling for avdeling med 7 spalter. Nå gjorde Tormod Hynne det litt lettere for meg I Vestuvem 6. Da var det bare å sette favoritt I fare på Ferrari BR. Riktig favoritt, som nå ikke favoritt. Da. 5 I Aran, Tangenfrik har jo krøpet seg forbi på ranken. Red Shankly RS min utgang I Vestuvem 2. Alternativ Banker I nummer 3 og Darakles. Man ikke trygg på den, så det bare å doble med nummer 6, Ulsrud 3. 2 og 6, det står I Vestuvem 4. 2 objekter I Vestuvem 5. Det 5 Boklestjernen, og det 6 Rappnord. Og I finalen, der garderer vi brett, og vi tar jo også da med Red Bar som den 8. Hesten på bongen. Vi tar vekk nummer 3, Kito Candy, og spiller det andre 8. Ja. Ellers, Tor Olav, planer videre fremover I trenekarrieren. Det... Vil du stå omtrent sånn som du snakket om, at du veldig fornøyd der du Jeg har det veldig bra nå, og veldig fornøyd med å ha det antallet hester, og det fungerer veldig fint, så jeg både ønsker og forventer at neste år skal bli et veldig bra år. Jeg har byttet ut mye hester nå, og har mange nye fine på gang, som I hvert fall kan komme til å bli fine. Så... Hvem da? Og vi også som skal spille på dette, vil gjerne greie på hvem som vinner. Jeg sender en sms på deg på tirsdag, jeg sier ikke hvem det det må frem, vet du. Ja, kom igjen. Han har bare en startest på tirsdag, og det Edson Boko, som debuterer I din regi. Ja, det var en skikkelig dyring. Han kostet 2000 kroner, og jeg skal ikke si han vinner på tirsdag, men han kommer til å gjøre det veldig bra, og det ikke lenge før han vinner. Det en veldig bra hest. Ja, Annie's Boy starter onsdag ja. I en pengestinn omgang for spillerne. Ja, og... Jeg liker ikke å snakke dårlig om de andre, så jeg vet ikke hvordan de men jeg vet hvordan Dennis Boy og han bedre enn han var på Momarken sist, og han har fin spor, og alt ser fint ut. Planer utover den starten? Høytom tar braketesten, da. Ja, han så langt å dra fra Spania opp og kjøre. Oi, ja, selvfølgelig. Planer for Dennis Boy, det fakta litt at vi begynte å sykle litt på å dra han til Paris I vinter. Det spennende. Han så mye bedre barbeint, og det ikke lege for her om vinteren, og Han passer sikkert veldig fint på den banen. Han ikke som best på svingene, der han nesten ikke svinger. Og sist men ikke minst så har franskmennene henvendt seg og vi har taken. Og da tenkte jeg at da kan like gjerne dra ned med. Ja. Hva tenker du om det, Anders? Det spennende. Mm. Det her blir det jo ikke antageligvis muligheter. Hvis det var sånn som var I fjor vinter, så det helt umulig å ha en skoleløs hest omtrent, for da var det jo ja. Piger omtrent hele vinteren. Det ikke sikkert vi får samme vinteren I år, men hvis man ser bilder fra Hagmyren akkurat I dag, så ser det ikke akkurat lyst ut, så det kommer nok til å bli en god del pigføre. Ja da. Og jeg jo, har jo en medeie på hesten, han har vi hatt masse hester sammen med, Onni Neffo, Jan Roar Kristiansen, og jeg får si som han sa, at
hvis vi nødt til å selge Ennis Borg, hvis vi ikke har råd til å ha han, da kan vi selge resten av oss og slutte. Mm. Man nyter det mens man har en god hest. Ja, absolutt, absolutt. Det kan hende at det har vært lurt og solgt. Vi har fått fine bud, men det ikke så gærent. Det mange som har vært inne? Ikke mange, men det har vært interessenter fra Sydeuropa. De har bytt store summer, men det ikke så gærent å ha han heller. Nei. Nei. Passe på når man har muligheten til å oppleve gode ting I transporten. Absolutt. Mm. Tusen takk for at du kom hit. Lykke til med Ennis Boy. Tusen takk. Og de andre selvfølgelig, og I tida som kommer, hyggelig av besøk. Takk skal du ha, Anette, for dine innspill I løpet av sendingen. Alle sammen, ha en riktig fin lørdag videre. Anders, du blir med spillerne litt til? Litt til, det ganske mange timer til. Vi skal innom Bergen, og så skal jeg sitte her mens Harstad har sine løp I kveld. Og har man jobbet mye med Bergen, så tar en liten tikk på Harstad også, for det enormt bra spilleløp der. Det utrolig rank så langt, så vi får ikke glemme det helt. Mm. Travel I aften på Anders, og vi sier til alle våre seere, hyggelig at dere ser på oss I Live Lørdag V75. Håper dere blir med oss videre utover. Lykke til med spillet, ha en riktig fin lørdag.